Hva faen? Du driver med? Kjører som en idiot. Ok, stopp. Ja, stopp da. Der, takk skal du ha. Ai, ai, ai. Target vehicle license plate. 07 Mary George Paul 414 a traffic violation. Proceed with caution. Lukter alkohol, det ikke rart, men ja, har du drukket? Rett og holde kjeft. Ok. Har vi noe? Nei, samme. Førerkort har du det? Yep, Kiflom. Eller jeg vil jo ha... Ja, alle dokumenter. Yep, Kiflom. Nei, faen, det var jo vognkort rett under da. Ja, samme det. Thanks. Ja. Elversjekk. Sjekker vi, ja. Skal vi se. Brudd på vikplikt. Bla, bla, bla. Ikke noe spesielt der, men jeg tror han hadde noe her sånn. Han har ikke forsikring. Så vi kan i hvert fall legge til det med en gang. Forsikring, forsikring. Hvor ligger forsikring? Skulle vært her? Der er forsikring, herregud. IFF. Sånn. Men den totale boten på 5000. Ja, men du skal... Jeg skal først... Først teste deg... Teste deg her. Så du er jo... Jeg må bare sjekke. Du vil ikke. Nei vel, men du skal. Du, kom ut. Nei, å faen. Du, kom ut. Let me see those hands! Ikke noe vits å løpe. Nice. Da får jeg deg ut. Nice! Du har mye stash. Hvorfor får jeg ikke der? We've got in Stab City. Respond code 3. Ja, ikke sant. Fentanyl og LSD. False. Men nei, vent. Før jeg gjør det, så tar jeg og sjekker bilen også. Ja, du, slapp av. Jævla mørkt det ble. Å, masse heroin. Helsikke. Dude. Du har mye greier, du. Ok. For det første, narkotika. Du hadde fentanyl, heroin, LSD. Og så... Trafikk, påvirket tilstand. Der har vi møtt. Damn degenerate! Fangetransport. Get shit! Jeg visste at det var et eller annet noe annet. Nei, bil... Ah, jeg ringte bilforsikringen, ja. Det skulle jeg jo egentlig ikke. Samme av det. Det ble bilforsikring. Så er det enda trafikkstopp. Det kan jeg bli med på, vet. Shit! Så får jeg en jævla forsikring av tannen. Hei! Hei, hei! Midt i gata, eller? Hva skjer her, da?
Ja da, jeg var rett rundt hjørnet. Hva skjer? Så this person driving quite. I want to back up in case of a funny thing. Sure, go ahead, I'll go over here. Could you go first? Ja, sure. Du ny, ja. Du jo politibetent 3 da, så det jo ikke så jævla ny. Men jeg vet ikke hva som var feilen her, er det? Hallo? Da må jeg få... Vet ikke hvorfor du har stoppet, men... Appreciate it. La meg sjekke deg i hvert fall. Parker Crow var det. Ikke noe spesielt der, nei. Primo. Ikke noe spesielt der. Hva skal jeg gjøre med han her egentlig? Bare teste litt forskjellig. Hva har du drukket da? Jeg har drukket på, nå er jeg bare på 0,04. Du! Hva er problemet her egentlig? Hva er han har gjort? Jeg får ikke gjort noe med han nå. Det er jo ikke noe... Han har ikke gjort noe galt han her. Vi kan ta spytteprøve på nå. Så får vi gjort det også. Thanks. Ja, det er jo ikke noe feil her da. Det er en advarsel. Tulling. Det er jo ikke noe galt. Ok, hva er det som skjer her? Oi, halla. I satan er det som skjer her, da? Jeg har ikke en norsk slik enn, i hvert fall. Kanskje jeg skal ta ut rifla mi? Kan noen få av... I helvete er det som skjer her. Y. Hallo, officer. Du søkte en arrest warrant earlier. Jeg åpner fire warrant. Just with this still in the house, but they locked himself in. Vi har sett opp med det. Blablabla. Wait for your command. What are the options? You can try to call the suspect and see what he is to surrender, otherwise I might have stormed the building. Jeg vil gjerne få av den sirena. One of their parents is already on the way. Parent? Hva er det du driver med? Åja, det er det parents-folka. Ok, hvem er det som har den på? Er det... Litt vanskelig å høre. Er det den her? Er det ikke den her? Du, det er den her. Du! Gå ut! Der, vet. Takk skal du ha. Og så er det deg i tillegg, da. Hallo? Du er jo fremme! Oi da, jeg har ikke sikt på politifyren din. Hun er jo her! Kan du komme ut? Nei vel. Skal vi breache da, eller? Kan jeg snakke med han her? Nei. Ok! Fikk en sånn liten tekstlås på bakken der. Skal vi breache? Jeg tror et eller annet har bøgget seg, for jeg tror hun er liksom morra, og hun skal ut. Så jeg tror det har bøgget seg her. Kom deg ut av bilen! Kanskje jeg ser selv litt sånn. Der, vet du, Matti var litt nærmere. Da funket det. Skal jeg snakke med hun her da? I heard what happened officer, did anything to help, could you call them and tell them to surrender? Absolutely, give me a second. Call them? Er det flere? Hva sa de? They're coming out. Nice! Der er han der! Han har våpen! They? Er det flere?
Delta, jeg vil gjerne at dere går inn. Våpen sikra. LSPD, hands up! Hva er det du har gjort da? Det lurer jeg på. Oi! Oi! Ambulanse. Ok, la oss breach her da. Jeg mister litt textures her. Oi. Oi, ok. Ja, det var ikke noe der. Delta, det går fint. Det går fint. Jeg tror jeg gjør sånn, ja. Kanskje de stikker da. Da stikker de. Oi, i helvete. Nå skal alle stikke nå. Ai, ai, ai. De går i sirkel. De aner ikke hva som skjer. Å, dette var et mess. Ja, ja, ja. Ok. Nei. Han døva gitt. Jeg satt på håndjernet alt for hardt. Ja, ja. Det var synd.